Hai, unnskyld. Det er YouTube-kanal. Hvor er beste feriested i verden? Thailand, kanskje? Ja, Thailand. Thailand? Mm. Ok. Dere kan se dere her. Takk. Thailand. Hei, YouTube-kanal. Ja. Hvor er beste feriested i verden? Her. Her? Ok. Hei, det er en YouTube-kanal. Kan jeg spørre hvor er beste feriestedet i verden, dere mener? Hva sa du? Hvor er beste feriested i verden? Det må være på Hawaii eller noe. Hawaii? Ok. Vil dere se dere på YouTube? Norway. Hei, hvor er beste feriested i verden? Hvor er den beste feriested i verden? Oslo. Oslo? Kapverde. Ok, takk. Og du? Oslo. Oslo? Ok, vil du se deg på YouTube-kanal? Vær så god. Ha det, kos deg. Hei, det er en YouTube-kanal om Oslo og folk. Hvor er beste feriested i verden? Igali. Takk. Unnskyld, hvor er beste feriested i verden, mener dere? Det er YouTube-kanal. Hvor? Jeg vet ikke helt. Nei? Hvis dere vinner en gratis reise, dere vil reise til Spania? Nei? Ok. Dere må tenke litt mer. Where is the best vacation place in the world for you? Unnskyld, hvor er den beste feriested i verden? Nei? Hei, det er YouTube-kanal om Oslo og folk. Hvor er den beste feriested i verden? Oslo? Ok, takk. Da vi er på ferie. Hei, YouTube-kanal om Oslo og folk. Hvor er beste sted på ferie, til ferie i verden? Hvor er beste steden til ferie i verden? Nei, det må jo være Sørlandet. Sørlandet? Ja. Ok, takk. Lykke til. Unnskyld, vil du svare meg? Nei. Nei? Og du? Det er YouTube-kanal om folk i Oslo. Jeg skal spørre i dag, hvor er beste feriested i verden, du mener? Det er Australia, veldig fint. Ok, tusen takk. Vil du se deg på kanalen min? Jeg kan se. Vær så god. Kos deg. Ha det. Takk for svar. Unnskyld, det er YouTube-kanal om Oslo og folk. Jeg spør i dag, hvor er den beste feriested, tror dere, i verden? Lofoten. Hvor? Lofoten? Lofoten. Ok, tusen takk. Jeg bare spør forskjellige... Ok. Vi drar ut i Florida. Ok, takk. Men i Norge? Ja, i hele verden. Ja, du sa hele verden. Ja, du sa hele verden. Ja, vi har vært noen plasser. Italia. Ja. Veldig fint. Hvor i Italia? Amalfi. Wow. Kysten. Ja. Jeg så bare bilder. Vil dere se dere på YouTube-kanalen min etterpå? Ok. Ja, tusen takk. Kos dere. Ha det. Så koselig. Folk er forskjellige. Unnskyld, det er YouTube-kanalen om Oslo og folk. Jeg spør i dag fra folk, hvor er den beste feriested, mener dere, i verden? For dere, bare. Thailand. Ok, takk. Vil dere se dere her etterpå? YouTube-kanal? Det er spennende. Takk. Kos dere. Hei, det er en YouTube-kanal om Oslo, folk. Vil dere svare meg, hvor er beste feriested i verden, som dere mener, i verden? Beste, hvis dere... Italia? Hvor i Italia? Det var ved San Marino, Rimini. Okay.
Ok. Ja, det var en hyggelig. Tusen takk. Håper du reiser der? Tusen takk. Jeg bare spør folk som... Jeg kan alle mine hvis dere ser etterpå. Ja, ok. Vi skal huske på det. Ja, men dere skal være her om en halvtime. Ok, ok. Takk. Takk. Kos dere. Hei, det er en YouTube-kanal om Oslo og folk. Vil dere ikke svare meg? Hva sa du? Hvor er den beste feriested i verden, dere mener? Oslo? Ok, takk. Det var morsom. Hei, det er min YouTube-kanal. Jeg bare spør hvor er beste feriested i verden, mener dere? Nei. Bare den første dere vil reise. Italia. Takk. Vil dere se dere her etterpå? Vær så god. Jeg bare spør en ting til, og faen. Takk. Kos dere. Today's question is about travel. Where is the best place if you want to travel for vacation? Hi, Unnskyld. Det er YouTube-kanal om Oslo, folk. Jeg vil bare spørre, hvor er beste feriestedet i verden, tror dere? Det er bare helt tilfeldig spørsmål. Ja. Mongolia, vil jeg si. Mongolia? Har du vært der? Ja. Oi. Ok. Hva er bra med å reise til Mongolia? Søte småfolk. Tusen takk. Vil dere se dere her? Nei, da jobber jeg. Ok. Ha det. Mongolia. Hei, unnskyld, det er YouTube-kanal om Oslo, folk. Hvor er den beste sted for ferie i verden? Overalt. Ja. Åh, så positiv. Overalt, everywhere. It's a very nice answer, yeah. Overalt. Unnskyld, jeg forstyrrer. Det er YouTube-kanal om Oslo, folk. Jeg skal bare spørre, hvor er den beste feriested i verden? Oslo? Ok, takk. Oslo. Hei, unnskyld. Det er en YouTube-kanal om Oslo, folk. Ja, jeg bare spørre, hvor er den beste feriested i verden? Det er helt tilfeldige spørsmål. Beste feriested i verden? Ja, for dere. Hvis dere skal reise. Her? Og du? Ok, tusen takk. Dere kan se dere her på kanalen min etterpå. Kos dere. Unnskyld, det er YouTube-kanal om Oslo. Nei takk. Nei takk. Svaret var nei takk. Kanskje jeg må ikke si det er YouTube-kanal. Kanskje jeg må spørre direkte sånn
Sånn. Hei! Hvor er det beste feriested i verden? Where is the best vacation place in the world for you? You mean? No? It's a very easy question. Thank you. Hei, unnskyld. Hvor er den beste feriested i verden, mener du? Oslo. Ok, takk. Vil du se deg her? På kanalen min? På YouTube? Det går bra. Ok, takk. Unnskyld, hvor er beste feriested i verden? Det er Oslo. Oslo? Oslo. Vil dere se dere her på kanalen min? Ja, YouTube. Det. Ja. Kos dere. Du også. Hei. Vil dere svare meg? Hvor er den beste feriested i verden, dere mener? Sorry, we don't speak Norwegian. Where is the best place for vacation, if you want to travel? Best place for vacation? Oh. It's a very complicated question. That's yeah. What you like. Okay. Everywhere is the best place for a vacation. Everywhere? Okay. No. It has to be warm. It has to be warm. Okay, thank you. It's my YouTube channel about people and Oslo. You can see yourself here after. All right, cool. Thank you. Have a nice day. Bye-bye. Hi. Vil en av dere si hvor er den beste feriested i verden? Ålesund? Takk. YouTube-kanal, du kan se deg etterpå. Ok. Kos deg, ja. Om folk og Oslo og alt. Takk. Hei, har du lyst til å si meg hvor er beste feriested i verden? Where is the best place for vacation in the world? It's a YouTube channel about people. No, I'm sorry. No? Have a nice day. Thank you. Når alt opp igjen, så blir det jo... Hei, unnskyld, det er YouTube-kanalen om Oslo. Hvor er den beste feriested i verden? Dubai? Pakistan. Pakistan? Ok, vil dere se dere etterpå? På YouTube-kanal? Takk, kos dere. Dubai og Pakistan. We have some countries in our list now. Italia, Dubai, Pakistan, Norway. Hei, kan jeg spørre dere hvor er den beste feriested i verden? Det er YouTube-kanal om Oslo, folk. Det er ikke farlig, da. Skummelt? Nei, da. Hun sa it's a little dangerous, but what is dangerous? Hei, unnskyld. Kan jeg spørre dere hvor er beste feriested i verden? Det er bare YouTube-kanal om Oslo, folk. Det er vanskelig spørsmål. Spørs om hva du liker. I verden? Hele verden? Sommerferie, for eksempel? Jeg liker Frankrike. Frankrike? Nice? Yes, eller Monaco. Ok, har dere vært der? Yes. Så flott. Vil dere se dere her på YouTube-kanalen min? Ja. Det er greit. Takk. Kos dere. Lykke til Monaco og Nice. Ha det. Jeg vil spørre en til.
I want to ask one more and we will finish this interview today. Unnskyld, jeg YouTube om Oslo, folk. Kan dere svare meg hvor er beste feriested i verden, dere mener? Sommerferie, for eksempel. Det er bare helt... Hellas. Hellas? Å, jeg er enig. Vil dere se dere her etterpå? Ja, takk. Tusen takk, det var siste kort. Kos dere. Ja, Hellas. Greece, Italia, Spania, France. Norway. I don't remember the another, but I hope people have joy and nice travels. And we say goodbye for today. Thank you.